sekunde! Å, herlighet! Ayara Joya! Med en klasseskåring! Samme Ayara Joya. Vakkert I krysset på dette viset dobler ledelsen til Vålerenga etter altså bare 8 minutter. Det vil Vålerenga gjøre noe med etter hvilen altså Joya på ferde igjen. Dette jo godt gjort og sørger for 3-1 til Vålerenga. Og kveldens store dame hun gir seg ikke før det står 4-1 på kampuret. Vålerenga de slår altså gjestene fra Balløya. 4-1 på Intility foran 7120. Slurvent av virkelig. Går hun for skuddet? Å, herlighet! Ayara Joya! Startet med den lange, og den presis og god mot Illusøy. Ser ut som Nilsen trekker seg litt I duellen med innbytteren. Spredt heldig for Joya, som får styr. Ja, stålstilling. Å, så kommer skuddet! Og det vel... Ja, det et strålende skudd av Joya. Han har vengt opp på 16 meter, og så... legger han! I hjørnet! De hadde et lite håp om. Der... Ludvigsen, Ayara, spissvinkel! Og der satt den! Det det første målet for Vålerenga, for den kamerunske landslagsspilleren. Og Monica Knudsen sikkert både glad og litt lettet. Det tok hele 58 minutter før det målet kom. Ayara, toppskårer for Sandviken I fjor. Og nå har hun skåret for Vålerenga mot Stabæk. Vi kan vel slå fast at det var fortjent. Absolutt. Et klassisk Ayara-mål. Hun flink til å få med seg ballen I situasjoner hvor det klassisk klabb og babb. Og her får hun altså til et skudd fra ganske skrått hold. Bergsvann kommer ikke tidlig nok opp igjen og får ikke blokkert skuddet. Litt heldig.